Hei og velkommen til denne introduksjonen av nye SuperOffice. Dette jo vårt første webinar etter sommeren, og da det veldig gøy å starte denne webinarsesongen med å snakke om generasjon 9, som vår nyeste versjon. Vi har masse spennende på planen fremover også, med nye webinarer ukentlig ut året. Og vi slapp denne første versjonen i sommer for våre online-kunder, og nå har den også da blitt tilgjengelig for alle on-site-kunder, altså de som har SuperOffice på egen server. Så i dag skal vi ta en gjennomgang av alt som nytt, og så skal vi se på hva som planlagt fremover også i releasene som kommer. Mitt navn Jeanette, og jeg jobber i Customer Experience-teamet i SuperOffice Norge, og CX-teamets mål det å inspirere deg som bruker ved å vise tips og triks, nye muligheter og arbeidsprosesser, enten du nybegynner eller har brukt SuperOffice i mange år. Og vi sitter og besvarer spørsmål i chatten underveis, hvis dere har lyst til å stille spørsmål der. Men hvis det skulle bli stor pågang i chatten, så kan dere også sende oss en e-post, hvis vi ikke rekker å svare alle i dag. For eksempel hvis dere har spesifikke spørsmål relatert til deres løsning og til oppgradering, så kan dere også sende en e-post til info@superoffice.no, så følger vi dere opp videre der. Og i dag skal vi da bli kjent med bakgrunnen for SuperOffice generasjon 9. Vi skal ta en titt på den første releasen med nyheter og forbedringer, og selvsagt hva det vil si for deg som kunde å bli oppgradert. Men før vi skal titte på nyheter, så skal vi også snakke litt business og hvorfor vi har valgt å fokusere på visse områder i denne versjonen. Vi har snakket mye om kundereisen både i våre webinarer, seminarer og kundemøter, og dette viktigere enn noensinne. For kundereisen den den komplette summen av erfaringer som kunder eller potensielle kunder gjennomgår når de samhandler med vårt selskap. Så i stedet for å se på bare en del av en transaksjon eller en erfaring, så dokumenterer kundereisen den fulle opplevelsen av å være en kunde. Og kontaktpunkter sett fra deres side og ikke fra vår egen. Og dette hjelper oss å hindre en innsiden uttenkning. Og CRM ikke bare programvare, det strategi. Det å bestemme seg for hva som virker for dere og ha satt beste praksis i system. Og for å få suksess så må dere ha en klar ambisjon med et kundeprogram og kategorisering, med definerte arbeidsprosesser, og definere mål og kopier, da ha muligheten til å måle på disse, med kontinuerlig oppfølging og forbedring. Og prosesser og rutiner og at folk gjør de rette tingene over tid, og sånn å måles på, det en viktig del av CRM-arbeidet, og at man lykkes. Og CRM-løsningen og funksjonene skal jo også understøtte dette, og derfor har vi da kommet med denne helt nye generasjonen SuperOffice, hvor vi har fokusert på mange av disse områdene. Så la oss bli bedre kjent med SuperOffice generasjon 9. SuperOffice alltid omfavnet innovasjon og fremgang, og den nye generasjonen inkluderer mange forbedringer i brukergrensesnittet og brukervennligheten, men det definitivt ikke bare det vi har gjort. Denne generasjonen har en løsningsarkitektur og en teknisk plattform bygd for fremtiden. Det nytte av helt nye teknologiske nyvinninger som gjør plattformen raskere, og det gjør oss også i stand til å øke utviklingstakten. Og vi prøver alltid å forbedre opplevelsen din av SuperOffice, og programvaren oppdateres jevnlig med nye funksjoner og forbedringer, store og små. Og våre online-brukere mottar automatisk oppdateringer med nye og forbedrede funksjoner omtrent hver tredje uke. I midlertid så tar vi hvert femte år et større skritt, og så introduserer vi ikke bare en ny versjon, men en helt ny generasjon SuperOffice-serie. Og det vi ser og hører at det starter med kundeopplevelsen, og vår drivkraft til å stadig forbedre hvordan kunder opplever kommunikasjon, våre produkter og tjenester. Du kan si at det handler om å forbedre kundeopplevelsen fordi det det som holder oss konkurransedyktige. Og automatisering som standardiserer og effektiviserer prosesser, noe som sparer tid, det reduserer manuelle oppgaver og det gir konsekvente kundeopplevelser. Og digitalisering av kundereisen og digitalisering av interne prosesser drevet av både den teknologiske utviklingen og de endrede behovene til deg og dine kunder.
Og tiden vi har gått gjennom så langt i 2020, det viser bare hvor mye samfunnet har endret seg digitalt, og hvordan dette påvirker hvordan vi driver virksomheten vår. Og vi følger også nøye trender innen teknologi som kunstig intelligens og maskinlæring. Og nå som disse teknologiene modnes, ønsker vi også å hjelpe deg å bruke disse teknikkene med CRM-løsningen din. Og endelig, alt dette er jo da knyttet tett sammen med å kontinuerlig forbedre personlig produktivitet, som er et av de områdene der vi i Superoffice alltid har vært i forkant. Og vårt svar på dette, det er det vi kaller for Superoffice generasjon 9. Og en ny generasjonsrelease kommer med større endringer i hele Superoffice CRM-plattformen, og vi bruker nye teknologier. Men det som er tydeligst, og som vi skal se nærmere på i dag, det er forbedringer av brukergrensesnittet, alt for å forbedre den generelle brukeropplevelsen, møte dine forretningsbehov og løse nye utfordringer. Og tanken er at du som bruker skal kunne se den informasjonen du trenger med et minimum antall klikk. Og denne generasjonen kaller vi da for Superoffice G9, og de viktigste fokusområdene er et helt nytt brukerdesign som optimaliserer brukeropplevelsen enda mer. Og vi skal snakke mye mer om dette i dag. Og nye og forbedrede funksjoner. Det vil bli mange forbedrede og nye funksjoner introdusert i løpet av de neste årene, og dette er noe vi jobber med kontinuerlig, og allerede i den første versjonen så er det noe nytt. Og vi skal også introdusere markedsføringsautomasjon, det vil si at det kommer nye funksjoner for å automatisere mer av markedsføringsprosessen dine, og dette vil også inkludere en ny editor og andre funksjoner som støtter hvordan du gir personlig kommunikasjon til forskjellige målgrupper til rett tid. Og Customer Engagement Center er noe vi kommer til å introdusere, som endrer hvordan du kan samhandle med kundene dine gjennom forskjellige selvbetjeningsverktøy. Og nye funksjoner inkluderer også AI som tjeneste for å hjelpe deg med å oversette, forstå stemningen og kategorisere innkomne henvendelser ved hjelp av AI-teknologi. Og Geni vil også tilby helt nye integrasjonsnivåer mellom Superoffice og kommunikasjonsverktøy som de største Office-pakkene. Og Superoffice for Outlook, som er en ren skybasert integrasjon med Office 365 Outlook, den er allerede lansert. Og senere så kan vi også introdusere muligheten til å sette i gang en videokonferanse direkte fra Superoffice-dagboken. Og allerede i dag så har vi mer enn 100 apper i App Store som lar deg legge til funksjoner og integrasjoner til andre systemer på en smidig måte. Med Geni så fortsetter vi selvfølgelig dette arbeidet med eksisterende og nye partnere for å tilby enda mer brukervennlige løsninger. Og vi fortsetter også å utvide API-er og tilpasningsverktøy i Superoffice, så du vil ha enda mer verktøy og fleksibilitet til å utvide, tilpasse og konfigurere Superoffice for å passe til forskjellige brukergrupper og prosesser. Og Superoffice er jo da tilgjengelig både for server, altså on-site, og online, som da er vår cloud- eller skybaserte tjeneste. Men noen funksjoner og moduler vil bare være tilgjengelige kun for online, og de er da merket her med dette sky-symbolet. Og vi inkluderer disse med i denne presentasjonen, da vi vet at det er mange av våre on-site-kunder som vurderer å migrere til skyløsningen vår. Så la oss ta en titt på noen av disse områdene som er planlagt, før vi går videre og så blir mer kjent med disse funksjonene som er på plass, og som kommer med i den første versjonen som er klar for nedlastning. Både nye og forbedrede funksjoner er designet for å hjelpe deg med å øke salget og automatisere mer av salgsprosessen. Og noen av disse som er planlagt er innføring av salgsbudsjetter, som gjør det enklere å få oversikt med bedre pipeline management for selgerne og for salgsleders hverdagsbruk. Og tilbudsmodulen vil også bli forbedret for å sikre en bedre og mer effektiv brukeropplevelse totalt sett. Og blant de nye funksjonene er abonnementsbasert salg, kombinerte produkter og en bedre godkjenningsprosess. Og Quote-connectoren som kobler tilbudsmodulen og ERP-løsningene, den vil også bli fornyet for å øke hastigheten og ytelsen. Og innenfor området Marketing Automation vil vi introdusere en rekke verdifulle funksjoner, og det er et nytt verktøy for å opprette og redigere e-post som vil forbedre den generelle brukeropplevelsen av utsendelser. Og det kommer alle til gode, ikke bare markedsføringsteamet ditt.
Og forbedringer inkluderer også muligheten til å dra og slippe blokker, inkludere funksjoner og knapper for sosiale medier, og øke fleksibiliteten. Og automatisk e-postflyt lar markedsføreren lage personlig e-postkommunikasjon som vinner øyeblikkene som er viktige. Og flyt kan da defineres med forskjellig innhold som skal sendes ut på bakgrunn av forskjellige kriterier, en spesifikk handling, eller til og med mangel på handling. Og Leadscore er en integrert del av e-postflyt og markedsautomasjon, og definere når en kunde har blitt pleiet nok til å være et salgsklart lead vil være en viktig ny funksjon, som også støtter samarbeidet mellom markedsfører og salgsteamet i organisasjonen din. Og til slutt så vil vi gi deg muligheter til å overvåke og analysere hvilke markedsføringstiltak som fungerte best gjennom dashboard. Og denne funksjonen tar også sikte på å måle effektene mellom e-postflyt og vise hvilke utsendelser, lenker og skjema som har fungert best. Og disse nye funksjonene de blir gjort tilgjengelig som en pakke og har da som mål å dekke markedsføringsbehov for mange av våre kunder. Og det er flere spesialistverktøy tilgjengelig via App Store også for de som trenger enda mer eller allerede har slike verktøy i bruk. Og dette kommer ikke i den første versjonen, men det er på GNI-planen. Og Superoffice GNI er designet for å hjelpe deg med å jobbe enda bedre med kundene dine via en rekke digitale kommunikasjonskanaler. Og på et mer praktisk nivå så tilbyr Superoffice GNI også en rekke funksjoner som kan hjelpe deg med å kommunisere, betjene og samarbeide bedre med kundene dine, ved å lage felles arbeidsområder, dele dokumenter, tidslinjer, prosjekter og mye mer. Og for å hjelpe deg effektivt å samhandle og engasjere deg med kundene dine gjennom digitale kanaler, så tilbyr vi Customer Engagement Center, som er et sett med selvbetjeningsverktøy som vil forbedre digitaliseringen og automatiseringen av kundeopplevelsen ytterligere. Og Customer Engagement Center vil inneholde noen funksjoner som allerede eksisterer, for eksempel chat, webskjema, saksbehandling og kunnskapsbasen, pluss da nye og forbedrede verktøy som vil også samarbeide med Cloud Office-verktøyene, og åpne for tredjepartskomponenter, for eksempel e-signatur og tilpasninger. Og alle snakker jo om AI-teknologi, altså Artificial Intelligence, og hvordan den hjelper til med å ta bedre, informerte og raskere beslutninger, i tillegg til å bruke den nyskapende teknologien. Og for å muliggjøre smarte brukeropplevelser og hjelpe kundene våre å bruke CRM-data for å oppnå mer, så vil Superoffice GNI introdusere den nye funksjonen AI som en tjeneste. Og vår AI-strategi det er å sømløst introdusere tilgjengelig AI i våre eksisterende og planlagte CRM-funksjoner. Og Superoffices AI as a Service-strategi er en måte å dra nytte av AI uten å måtte gjøre store investeringer. Og AI-tilbudet vårt heter Hugo AI-tjeneste, og Hugo AI er sømløst integrert i Superoffice-produktene. Og for å bruke det så trenger du ikke gjøre noen forberedelser, i stedet kan du ganske enkelt legge dataene inn i Superoffice, og funksjoner drevet av Hugo AI vil bruke disse dataene for å hjelpe deg med å ta smarte beslutninger om salg og kundeservice. Så snart vil du da kunne analysere tekst fra en forespørsel, kategorisere henvendelser og koble til en chatbot støttet av AI og machine learning. Og allerede i år så ser vi på å lansere 4 pilottjenester, og disse tjenestene vil da kunne testes uten omkostninger i pilotfasen. Og GNI vil også forbedre intern produktivitet med smarte Cloud Office Automation-løsninger. Her kan vi bruke nåværende identitetsleverandør, for eksempel G Suite eller Office 365 for å logge på brukerne dine, og administrere brukernes identitet mer effektivt. Og federert autentisering er en viktig funksjon for mange, og spesielt større selskaper. Og Superoffice for Outlook-tillegget tilbyr sømløs integrasjon med Office 365 Outlook-appene. Den fungerer på alle enheter og lar deg se CRM-data, samt arkivere direkte fra Outlook til Superoffice. Så den tilbyr det beste fra begge verdener og er allerede lansert. Med ingenting å installere eller å måtte oppdatere, så fjerner det også bryet med MailLink, uten å fjerne kjernefunksjonen og fordelene. Og SharePoint Online dokument-plugin betyr at du kan bruke kraften til SharePoint sammen med Superoffice. Så her ligger da alle dokumenter i SharePoint, men de er tilgjengelige i Superoffice. Og alle i selskapet ditt kan da også få tilgang til disse dokumentene, og du vil kunne samarbeide i samme dokument samtidig, og ha tilgang til eldre versjoner av dokumentet også.
Og som SuperOffice-bruker så har du fremdeles tilgang til dokumenter og e-post i SuperOffice. Og vi planlegger også å tilby et SuperOffice Office 365-tillegg, som gir muligheten for brukere å se og bruke CRM-data i appene, som Word, Excel og PowerPoint. Og som det har blitt veldig tydelig nå de siste månedene, så er det behov for digitale kommunikasjonsløsninger, og vi da gjør det mulig for deg å samarbeide digitalt ved å sette i gang videokonferanser direkte fra din SuperOffice-dagbok. Og dette er funksjoner som vil forbedre din interne produktivitet og hjelpe deg med å handle bedre på CRM-dataene dine. Og i dag så kreves en CRM-løsning som gir deg mulighet til å involvere prosessene dine, utvide mulighetene dine og kommunisere med andre systemer. Og med andre ord, det må være fleksibelt. Og dette tilbyr vi gjennom App Store, der vi har over 100 forskjellige apper, og flere kobler til disse appene, og tilbudet vokser også raskt. Og dette er jo virkelig en av de store fordelene med vår skytjeneste, CRM Online. Men vær oppmerksom på at App Store, selv om det ikke er tilgjengelig for kunder som er på server eller on-site, så tilbyr vi også mange tilsvarende integrasjoner, så hvis du ser noe her som er interessant, så anbefaler vi til å ta kontakt med deres kundeansvarlig i SuperOffice eller en av våre partnere. Og vi fortsetter også å utvide våre API-er og tilpassningsverktøy for å hjelpe deg å skreddersy CRM-løsningen din, og for å få den til å passe til dine prosesser. Og her kan vi da lage robuste og enkle arbeidsflyter og automatiseringer ved å bruke den innebygde og fleksible makro- og skriptmotoren. Og vi har også planer om å introdusere enda flere alternativer for å konfigurere løsningen din, slik at den passer til forskjellige brukergrupper. Og så har vi også en ny oppdatert versjon av SDK, som dokumenterer våre API-er for hvordan integrasjoner med backoffice-systemet kan utføres. Og for de som da er online, så har man også da muligheten til å koble seg til zapier.com for å skape arbeidsflyter og automatiseringer. Og som dere ser, så er det mange spennende ting som kommer, og det åpenbare spørsmålet er jo selvfølgelig når man kan få disse funksjonene. Og dette er vår roadmap og visjon for de neste 3 årene, så ikke alle funksjoner vil være tilgjengelige med en gang, men det er mye som kommer i løpet av året, som vi også skal se litt mer detaljert på i dag. Og legg merke til at disse 8 fokusområdene som vi har gjennomgått nå, det er nyheter som kommer i løpet av de neste 1-3 årene, og vi vil selvfølgelig fortelle deg mye mer om hvert område når disse nyhetene blir lansert. Og for å starte med det vi ser vil være tilgjengelig i 2020, så kan du forvente deg et nytt brukergrensesnitt, et nytt Customer Engagement Center-konsept, og en ny måte å søke og finne informasjon på. Og det første settet med AI som tjeneste, og flere samarbeidsfunksjoner i Office, som da vil kunne sette i gang et videomøte direkte fra avtalen i dagboken. Og i resten av denne presentasjonen så skal vi snakke om den aller første releasen, versjon 9.1. Men aller først skal vi da ta en liten sneak titt hva dere kan forvente dere i denne versjonen, i en kort filmsnutt. Så da skal vi ta en titt på hvordan den første versjonen ser ut, og hva den inneholder. Og som du så i forhåndsvisningen, så fortsetter vi vårt fokus på brukervennlighet, og vi kickstarter denne nye generasjonen med et nytt utseende og grensesnitt. Og designet er basert på en visjon om hvordan forskjellige brukere i forskjellige roller kan bli mer produktive, fokusere bedre på det som er viktig,
bygge sterkere relasjoner, kommunisere og øke sin egen produktivitet og gjøre samarbeid lettere. Og slik ser det ut. Her er det oppdaterte fargepaletter, vi har skarpere bilder og det er mer minimalistiske former og ikoner. Og helhetsinntrykket er et rent og et skarpere inntrykk når du benytter programvaren. Med et helt nytt og moderne utseende med mål om å gjøre data på skjermene lettere å reagere på. Og i sidefeltet så vil du også kunne forhåndsvise informasjon om aktiviteter, dokumenter og e-poster, noe som betyr at du vil jobbe raskere og spare verdifull tid. Og så mer fleksibilitet når det gjelder å sette opp det du vil fokusere på, for den nye sidelinjen går helt ned til bunnen av skjermen. Og navigatoren kan nå være skjult og vises bare når du bruker musen over dette området, og dette gir mer skjermplass for informasjon, som er veldig fint hvis du jobber på for eksempel en mindre skjerm. Og så har vi en helt ny søkfunksjon som gjør det enklere og langt mer fleksibelt å søke etter informasjon, lage utvalg, og dette er også noe som kommer senere, men som er i GNI-planen. Så brukeropplevelsen er ganske enkelt langt bedre og langt mer effektiv å jobbe med. Og dette gjelder jo selvsagt også grensesnittet og brukeropplevelsen til service også. Innstillinger og vedlikeholdsmodulen for å administrere SuperOffice. Og til slutt på dine mobile enheter. Og dette kommer vi litt tilbake til senere i presentasjonen. Så hvorfor et nytt utseende? Det første poenget er jo at nye brukere kommer til, og at mange yngre er født i en digital tid med forskjellige forventninger til hvordan en programvare skal fungere. Og dette er jo sant innom mote, og det er også sant i programvare. Og deretter er det jo bra for de fleste av oss å visuelt se at noe endrer seg. Vi får faktisk tilbakemeldinger fra kunder om at ingenting har endret seg på 5 år, når vi selvfølgelig kan peke på hundretalls nye funksjoner og forbedringer som har endret seg. Og dette er den aller første utgivelsen av en helt ny generasjon, og det er vår tradisjon å starte det med et nytt utseende og ny følelse. Men ikke bare det, vi benytter jo også muligheten til å gjøre forbedringer i den generelle brukeropplevelsen ved å bruke de nye designene og teknologien som er tilgjengelig for oss. Så la oss ta en nærmere titt på SuperOffice, og da gjør vi det live i løsningen for å se på hva som er nytt. Velkommen til nye SuperOffice. Dette er jo da versjon 9.1, altså den første versjonen av generasjon 9. Så det første vi skal se på, det er jo grensesnittet, for vi har jo et nytt, rent, modernisert brukergrensesnitt. Og designvalgene vi har gjort er en oppdatert fargepalett, vi har skarpere bilder, og vi har mer minimalistiske former og ikoner. Og helhetsinntrykket vi ønsker å gi er et rent og skarpere inntrykk når du ser på programvaren. Vi har også et forenklet design som hjelper deg å fokusere. Det er imidlertid ikke bare nye farger og ikoner, men vi har også et nytt design som har som mål å forbedre opplevelsen til våre eksisterende brukere, og imøtekomme forventningen til en ny digital generasjon av brukere. Og den nye forenklede designen vil da hjelpe deg å fokusere på det som er viktigst. Og det vil også hjelpe deg å konsumere og handle på data raskere, og iverksette øyeblikkelige tiltak på CRM-informasjon som er tilgjengelig. Og vi har også en enda mer tilgjengelig navigasjon. Det er små mikrointegrasjoner for en klare navigering gjennom programvaren. Og for eksempel i navigasjonsfeltet så vil du se ikonene endre fargen når du beveger musen over disse, og også i noen tilfeller gi mer handling når du klikker. Som for eksempel da i dagboken, hvor du her da kan gå direkte på den dagen du ønsker å se på, i stedet for å gå inn i denne dagbokskjermen og deretter velge dag eller uke. Vi kan også legge til nye data og handlinger raskere. Vi har også ryddet opp på skjermen ved å fjerne noen ikoner og funksjoner fra flere steder. For eksempel er verktøylinjen som da vi hadde her nederst på skjermen, den har da blitt fjernet. Men du får frem all funksjonalitet ved å trykke på denne pluss ny-knappen her oppe. Så her har du da bare ett sted å oppsøke når du vil opprette et nytt prosjekt, kontakt eller firmakort, og når du vil innlede en ny handling. Og den nye rullegardinen er altså større, og den er altså delt i 2 kolonner for bedre lesbarhet. Vi har også et funksjonelt og fleksibelt sidepanel. Her kan vi da se mer informasjon på en enkelt skjerm med det nye sidepanelet, som også har erstattet minikortet som var her før. Så da har vi rett og slett større plass til å vise mer informasjon.
Og vi har også informative og handlingsrike alternativer. For eksempel her, hvis jeg går på person, så gir det deg mye mer informasjon. For utenom personens kontaktinformasjon, så nå kan du nå også se nyeste aktiviteter som er koblet til dem. For eksempel servicehenvendelser, det kan være salg, oppfølginger og prosjekter. Noe som gir deg et øyeblikkelig oversikt på ett sted uten å navigere mellom forskjellige skjermer. Og en av de mest spennende utviklingene her er også en ny funksjon som gir deg umiddelbar forhåndsvisning av hvilken som helst datalinje som er fremhevet i arkivpanelet. Så det er ingen grunn til å lete seg gjennom og gjette lenger. Her kan du finne det du leter etter umiddelbart ved å bruke denne forhåndsvisningsfunksjonen som vi har til høyre for å se detaljene for hver aktivitet eller dokument du markerer i arkivlisten. Så for eksempel her nå, hvis vi går på aktiviteter, så kan vi da finne et tilbud eller en avtale. Så får vi da forhåndsvisningen her med en gang. Vi kan også her vise dagsvisning. Og da får vi en oversikt over en dag i dagboken. Jeg kan også gå til møte. Og vi kan også opprette en ny avtale direkte herfra. Så legges denne til her også. Og vi kan også maksimere skjermområdet. Det vil si at vi kan skjule både navigatoren og sidepanelet for å kunne maksimere arbeidsflaten på skjermen. Så på den måten så gir det deg en større skjermvisning som kan hjelpe din produktivitet. Vi kan også dra skjermbildet sånn at det tilpasser seg det du vil se til enhver tid. Det samme kan vi også gjøre her. Og SuperOffice 9.1 er mye mer fleksibel, og det gir deg mye mer kontroll over hvilken informasjon du vil se, hvordan og hvor. Og jeg får alltid tilgang til menyen igjen her, ved at jeg holder musepekeren over. Hvis jeg ønsker å feste den igjen, så kan jeg også gjøre det her. Her er det også flere alternativer for å vise tilgjengelig informasjon. Noe nytt for SuperOffice er at du i alle arkiver nå enkelt kan filtrere listene dine, kan organisere informasjon slik at du vil at det skal vises. Du kan for eksempel filtrere listene for å vise hva du leter etter eller bruker mest. Da går jeg her, og da får vi opp en meny, og da kan vi aktivere filter. Og vi kan også legge til eller fjerne kolonner her. Og vi kan også søke på dem her. Og da ser vi nå at den legges til her. Og vi kan også velge rekkefølgen på kolonner som passer dine behov. Det vil si at vi kan velge hvilke kolonner du vil se i hver arkivfane for å passe bedre til behovene dine. Så det hjelper deg med å utføre en rekke umiddelbare tiltak for informasjonen du har i CRM-løsningen din. Og her kan jeg også enkelt filtrere på de tingene jeg ønsker. For eksempel invitasjoner. Så for eksempel hvis abonnement er viktig for oss, og vi har lyst til å rydde opp i den fanen også, så kan vi jo ha denne først. Vi kan flytte den dit vi vil. Og vi kan da filtrere videre, sånn som vi så på. Vi kan også organisere informasjonen i grupper for å få bedre oversikt, og for å administrere informasjonen i henhold til arbeidsprosessen dine. Så da kan vi gå tilbake her. Jeg kan også gå på selve kolonnen og høyreklikke, og så kan vi velge aktiver gruppering. Ok. Og da kan vi for eksempel nå velge type, og da får jeg en oversikt her over alle aktivitetstypene eller dokumenttypene som vi har liggende i aktivitetsfanen. Og under her så ligger det da gruppering av de ulike kontraktene, for eksempel, under denne. Og så vil jeg da for eksempel ta dette et steg videre. La oss si, her har vi jo en del forskjellige personer, så da kan jeg også legge til den her. Og da grupperer den i tillegg på person. Så da ser jeg også hvilke dokumenter som er knyttet opp til Camilla, for eksempel. Så her er det mange muligheter, så her kan man legge til mange forskjellige grupperinger for å få den visningen man ønsker. Så da har vi tatt en titt på hvordan dette her ser ut i løsningen også. Så for å oppsummere,
Du vil ha mer kontroll over hva og hvordan du vil se CRM-informasjonen din. Du optimaliserer det du ser på skjermen ved å redusere støy og gi deg mer skjermplass å jobbe med. Og det hjelper deg også å utføre en rekke umiddelbare tiltak for informasjonen du har i CRM-løsningen din. Og det hjelper deg også med å konsumere data lettere og handle raskere. Og med denne neste generasjonen så tar vi også et større skritt inn i moderne teknologi og CRM-ens fremtid. Og for å gjøre det så må vi også legge noen ting bak oss. For det første så vil den nye mobilklienten bli helt ny og bare for ny grensesnittet. Windows-klienten er ikke aktuell for denne versjonen, så vårt fokus og satsning fremover er webbasert. Dette betyr at funksjonalitet som Travel og Satellite, for de som av de nåværende kundene som bruker dette, vil ikke være tilgjengelig i den nye versjonen. Og den nylige situasjonen som hele verden nå har fått kjenne på, og som har gjort at vi nå jobber hjemmefra og gjennom digitale kanaler, det har akselerert og det har vist at det ikke lenger er en nyhet, men en måte å jobbe på. Og ingen ny programvare blir gjort tilgjengelig en Windows-klient lenger, og dette gjelder også for oss. Så hvis du trenger tilgang til Travel eller Satellites, så må du vente med å oppgradere til 9, til dette ikke lenger er nødvendig for dere. Og til slutt, akkurat som Microsoft har forlatt sin gamle Internet Explorer-nettleser, så vil ikke vi lenger støtte den heller. Og det er veldig få kunder som bruker denne nettleseren nå, og vi vil oppfordre alle til å bytte til en mer moderne nettleser som støtter den nyeste teknologien for en optimal opplevelse. Og vi nevnte jo også innledningsvis en ny mobilapp, og vi starter da generasjon 9 for mobilkunder med en helt ny app, og har gitt et nytt navn til den som heter SuperOffice Mobile CRM. Og denne appen fungerer bare med 9 og støtter ikke versjon 7 eller 8 av SuperOffice CRM. Så når du starter Pocket CRM etter å ha blitt oppdatert til versjon 9.1, så vil alle brukerne bli bedt om å installere den nye mobil CRM-applikasjonen og sendt til App Store for iPhone og Android. Og Pocket CRM er fremdeles tilgjengelig og vil fungere for kunder på tidligere versjoner av SuperOffice, og til og med de på 9, men all ny funksjonalitet blir bare gjort tilgjengelig i den nye mobile CRM-appen. Så når er det du får versjon 9.1? Våre online-kunder de er jo allerede oppdatert. De fikk nyeste versjon i juni, for de får jo nye versjoner og releaser helt automatisk hver gang det er en ny release tilgjengelig. Og hvis du kjører SuperOffice CRM på egen server, eller altså on-site, så vil en versjon være tilgjengelig for nedlastning fra og med i morgen, altså 20. august. Oppgraderingen gjøres av våre konsulenter og partnere, så da må du ta kontakt med oss dersom du ønsker å booke en tid for dette. Eller så kan du selvfølgelig migrere til vår skyløsning, da får du alltid nyeste versjon hver gang det er en ny release tilgjengelig. Så når du logger deg på den dagen du oppgraderer, så vil du også motta en pop-up med en lenke til vårt community, der alle nyheter blir presentert mer detaljert. Og vi fortsetter også å oppdatere dere på e-post, i sosiale medier og i våre webinarer fremover, når vi slipper flere nyheter under generasjon 9. Så følg med utover da, for da kjører vi egne webinarer på det, hvor vi presenterer det som kommer eller har kommet i løpet av da, den neste releasen av generasjon 9. Så da håper jeg at dere er klare for generasjon 9. Vi blir sittende her i chatten litt til for de av dere som vil stille spørsmål her. Trenger du hjelp eller har spørsmål angående din løsning og oppgradering, så er vi her selvsagt for deg. Da kan du også ta kontakt med din kundeansvarlig, partner eller sende oss en e-post til info@superoffice.no, så ruter vi den videre til riktig person internt hos oss. Så da vil jeg si tusen takk til dere som har deltatt. Jeg håper jeg ser dere igjen ved neste webinar. Og da gjenstår det bare å ønske dere en super dag videre.